Visste du at et OptoMap-scan viser 4 ganger mer enn et tradisjonelt netthinnebilde? På den måten får vi mye bedre oversikt over øyehelsa di. Øyet er jo det fineste instrumentet vi har i hele kroppen. Så det fortjener å bli undersøkt av et instrument som er nesten like fint. Jeg synes det er så fint at jeg har det på som et dekorativt element i lommeboka for å hvile øya på det. I stedet for familien. Dette er sønnen min. Han sier at øyet er jo et sjelens speil, og det stemmer veldig bra her. Han er jo en fargerik gutt. Grønn på mange områder. Og ildrødt temperament. Gul er han ikke. Men sjela hans er det.